FKH Direkte presenteres av Masterforhandleren Nils Sørhaug AS, Saga Bygg og Sandvold og Velde Supply. FKH. Hjertelig velkommen til FKH Direkte. Vi står her i Mixzone og er ganske så fornøyde etter at FK Haugesund har vunnet 2-0 mot tabellnabo Ranheim. Og det, Randi, er gode nyheter, ikke bare for Erik Horneland og Karla Skrembeland, men for FKH-kasserere nå. For nå er vi garantert fjerdeplass, så betyr et visst antall millioner. Ja, fjerdeplass betyr 12 millioner for FK Haugesund, og de har budsjettert med 9. Budgetert med 8. plass, og så 9 millioner, ja. Budgetert med 9 millioner, så her er det 3 millioner blankespenn rett inn på kontoen, sånn som vi følger i dag. Men vel så viktig til Nins Halvor, vi er med i kampen om tredjeplassen fortsatt, selv om Molde er i ferd med å slå Tromsø 4-2 på bortebane, for Brann kan jo svikte mot Strømskotse senere i kveld. Ja da, det er mulig. Der Brann har ikke imponert noe mer i det siste, og Strømskotse slåss jo gjennom for livet, så det kan fort skje. Men uansett så er det... Det er jo veldig gledelig at du sikrer den fjerdeplassen, og sannsynligheten for at vi skal ut i Europa igjen er veldig, veldig stor. Og det er, for en klubb som FK så er det en fantastisk prestasjon. For som sagt, fjerdeplassen er sikret i og med dagens seier. Og hvis da Rosenborg slår Strømskotse i cupfinalen, så blir det Europacup-spill på Haugesund stadion neste sesong, i alle fall kvalik i første omgang. For å ta det som skjedde her i dag da, etter 41 minutter, 4 minutter fra pause altså, så skåret Sondre Tronstad. Jeg fikk en ball i returrommet, så var det en deflection der, og så gikk han inn. Og så 8 minutter inn i andre omgang, så får FK Haugesund et frispark på venstre kanten. Kristoffer Haraldseid slår inn på issen til Christian Grindheim, så stusser han videre, og 2-0. Og at det er en fortjent seier, det er lite å si på det, men noe store kamp ble det aldri. Nei, men jeg synes han tok seg litt opp etter hvert. Jeg synes det var litt stillingskrig i starten, og Ranheim virket bondsolide og hadde struktur over spillet sitt, men etter hvert så maler FK Haugesund Ranheim litt i senk, synes jeg. Det var aldri tvil om hvor denne seieren skulle gå. Jeg noterte en sjanse på Ranheim. Det var et bra skudd i første omgang som Per Christian fistet over. Ellers så skapte de ingenting. Haugesund hadde en del halvsjanser, og noen litt større sjanser. Kanskje skulle de hatt en straffe. 2 mål. Her gikk seieren akkurat sånn som han skulle. Jeg står likevel litt irritert fra forrige helg. Jeg tenkte meg at jeg hadde kommet fra det med noe i Sarpsborg. Hvordan hadde det sittet ut på tabellen nå? Jo da, det er klart du kan irritere deg over det du ikke får. Nå var vi ikke god nok i Sarpsborg, så da får vi ikke med oss noe. I dag vinner vi fullt fortjent, og jeg synes vi har veldig god kontroll gjennom hele kampen. Og selv om det kanskje ikke ble en festforestilling, så synes jeg det er veldig solid. Dette er et solid stykke håndverk. Og som Randi er inne på, de skaper ingenting. Jeg noterer meg kun 2 målsjanser, og det ene er jo et frispark fra 25 meter, som han treffer utrolig godt på. Og det andre, det er nesten et selvmål fra Jokke, som du kanskje kan telle. Og noe mer teller jeg ikke, så jeg synes vi står veldig godt imot, veldig solid, bra frekvens over midten, og det er vel noe så sjeldent som en kontrollert seier. Vi har ikke hatt mange av dem, føler jeg. Det er ikke mange ganger jeg har slappt av det siste kvarteret, liksom. Men hvis vi da går på spillerbørsen, Unge Berge her er jo med i FK-styret, litt sånt ukomfortabelt for han da å være med på spillerbørsen. Så da, Randi, blir det ditt ansvar. Og vi starter som vanlig bakerst med PK, Per Christian Våre Bråtveit, som var tilbake igjen i mål i dag etter 3 kampers fravær. Han hadde jo ikke så alt for travelt, men hvordan bedømmer du likevel innsatsen hans? Jeg synes han virker bondsolid. Han er ute i feltet et par ganger og har noen utboksinger, i tillegg til redningen på det frisparket som Nils Halvor snakket om. Så jeg gir Per Christian en 6 år. Han virker utrolig trygg i dag, og utrolig kjekt å se når han går ut i feltet, for det er kanskje det han har hatt mest å jobbe med. I dag var han ute en del ganger, og det virker trygg og god. En 6 år. Og det er jo en klasse redning på det frisparket, altså. Det er godt at... Så, forsvarsfyreren, den sier alltid seg selv i FK Haugesund. Vi begynner med høyrebekk Kristoffer Haraldseid. Hva sier du der?
Jeg synes Kristoffer hadde en ok kamp. Han var litt med fremgjørende og skapte ikke så alt for mye på Kristoffers side i dag. Så han, jeg synes han var en bra, solid innsats og har fått en femmer på terningen hos meg. Hva med Alexander Stølås på motsatt bekk? Jeg synes han var kneppet opp fra Haraldseid, så Alexander har fått en seksår. Han er utrolig trygg med ball, Alexander, så det er så gøy å se på ham, for han er så rolig og utstråler en autoritet. Så, og så er han trygg og god med, i passningsspillet sitt, så han har fått en seksår. Da Vegard Skjerve ble skadet, så ante vi at nå kan det bli forsvarsproblemer, men det har det for så vidt ikke blitt, for Karamoko og Palle, de har blitt gode busser bak i der og fungerer bra i lag, synes jeg. Hva sier du om Karamoko først? Mm. Ja, jeg synes han har holdt seg på seg, spilt seg litt opp, for han har spilt litt tidligere i vår. Da synes jeg han virket litt utrygg og posisjonerte seg litt feil. Han lå litt for høyt opp, og de klarte ikke å dra fireårene sammen. Virker jo som han og Palle samarbeider. Det er OK i lag, har en god tone, og jeg ser de klapser litt på hverandre og gjør det greit i lag. Så jeg synes Karamoko virker tryggere nå, så synes jeg en annen ting at det var dumt at Skjerve ble skadet, men Skjerve er jo ferdig i FKH, og jeg tenker det er godt for deg å avslutte sesongen med en 4-5 kamper sammen, og bare ser at de vokser i lag. Så jeg synes det er gøy å se. Karamoko har litt å gå på enda i posisjoneringen, spesielt på innlegg, synes jeg. Et par ganger der så glipper han markeringene, men han får en femmer av meg i dag, men jeg ser skikkelig klart en forbedring hos han, altså. Og Makker Pallesen da, som muligens begynte å ta fransk kurs, hva synes du om han? Ja, Palle får en 6-år hos meg i dag. Jeg synes han er bedre enn Karamoko. Han vinner noen avgjørende dueller. Blitt litt smartere, og dessuten så synes jeg Palle virker plutselig litt tryggere med ball nå. Når han kom til FKH så virker han litt usikker med ball og sånn. Det synes jeg at han har tatt store steg. Gjør det enkelt der han skal, og leverer en solid kamp, så han får en 6-år. Enig i vurderingen av forsvarsfireren her? Ja, altså, personlig hadde jeg nok kanskje gitt stopperen, begge stopperne et knepp opp. Jeg synes de er veldig solide i dag. De spiller og spiller og spiller, og de kommer seg ikke til målsjanser. Og for meg så holder jeg de to stopperne veldig høyt i denne kampen her. Jeg synes de er bondsolide. På midtbanen, høyre kant, David Akintola, var fantastisk i vår, litt mer opp og ned i høst. Hvordan var han i dag? Han er jo litt opp og ned ennå, synes jeg. Han har jo liksom aldri vist helt det samme som han gjorde i vår, hvor han hadde disse fantastiske raidene sine og skapte veldig ubalanse i lagene vi spilte mot. Han klarte å gjøre ting på egen hånd. Det klarer han ikke helt nå. Han er veldig avhengig av det kollektive nå, og det er litt sånn, han er en litt lette spiller. Kanskje skulle han hatt en straffe og to i dag, så han er jo inne i situasjonen inne i feltet der som gjør at han på en måte bidrar, men for meg midt på tre på Akintola i dag er en femmer. Ja. Motsatt flanke, der var da Jokke, Joakim Våge Nilsen, skjøven ut i og med at de flyttet Kristian Grinheim litt ned. Hva synes du om Jokke sin innsats i dag? Jeg synes han gjør en solid innsats. Han har jo spilt sentralt mye i år og vært utrolig solide der. Kommer du ut på kant så får du en litt annen rolle. Så han gjør ingen feil og sånn, men jeg synes han gjør en god kamp og får en femmer. Sentralt da, ja, Kristian Grinheim så altså ble trukken tilbake. Hva tenker du om kapteinen? Jeg synes endelig så jeg liksom den gnisten igjen hos Kristian etter han var syk. Så synes jeg det tok noen kamper før han var tilbake oss igjen med den der intense pressen, så du ser at han er tilbake oss der vi har letet litt etter det, og sånn som han var i vår. Så jeg har faktisk dratt Kristian helt opp på en 20-årig dag. Jeg synes han var strålende, og så ble han litt sliten i slutten, så det var rett å ta han ut. Men det er gøy å se at det er klart det Kristian gir det laget der, det er mye altså i form av den han er, og i pressspillet sitt er han fantastisk når han er i form, så det er gøy å se. Sondre Tronstad, målskårer Sondre Tronstad, ikke alltid vi sier det, i dag så skårer han, og han leverte veldig bra også. Ja, jeg synes Sondre var strålende i begge omgangene, og den som var jevnest i dag, synes jeg. Jeg har gitt Sondre en 20-år. Han har mål, og han er fantastiske ballvinner, og gjorde en bondsolide kamp på midten der, så det var gøy å se. Ja, var du imponert over midtbanen du? Ja, jeg er veldig enig med Randi og det som er med Sondre. Altså for meg så har Sondre vært årets beste spiller. Og når du nevnte Sarpsborg-kampen, jeg tror det var litt av grunnen til at vi ikke... Det var en djupt savnet. Ja, det var litt av grunnen til at vi ikke var bedre enn vi var der.
Sondre har blitt en nøkkelspiller her, og han er viktig for oss både offensivt og defensivt. Jeg tror også med hensyn til Sondre i dag, så er det klart, der tror jeg det litt av grunnen til at det klabber for Ranheim, med hensyn til å skape noe. De er nødt til å få Mats Reginiussen i gang, som er deres mest kreative spiller. Men her var, Sondre var jo aldri mer enn, du følte han aldri var mer enn en halv meter ifra han. Så han kommer ikke inn i kampen, og det er jo mye takket være Sondre Tronstad. De to hengende spissene til slutt da. Kone gikk jo inn i Christian Grindheim sin rolle. Fulgte han den på en god måte? Ja, han gjorde en ok kamp. Han er jo en råsterk spiller som er god å holde på ball, men han kom ikke helt til sin rett i dag, synes jeg. Han hadde en kamp midt på tre og fikk ikke utrettet noe. Kom ikke til noen farlige sjanser eller ingen skudd på mål sånn, så han kan ta i farten. Så jeg vet han er femmer. Jeg synes han var midt på tre. Vadji, som er innlån fra Molde, har vært en komet i høst, men vi har gjerne sett han bedre enn akkurat i dag. Ja, i dag synes jeg han var tamme, og han ble tatt av banen rett for slutt. Jeg skulle gjerne sett at det bytte kom litt før, for i dag synes jeg Vadji var dårlig, og jeg ønsker at de spiller han på benken for litt flere minutter. Jeg har gitt han en 4 i dag, og var ikke kampen for Vadji. Han har jo stor fart, og det var lite bakrom bak Ranheim stopper henne, og du så utrolig lite til han i dag, rett og slett. Så skulle gjerne sett bytte kom han litt før. Likevel Vadji for en klubb med, som FK Haugesund med begrenset økonomi, viktig mann å beholde. Ja, Vadji vil vi ha med videre, det har jo Erik vært tydelig på. Og det er klart han gir oss en dimensjon som det er viktig å bygge videre på. Og jeg er litt spent da, på det spissparet som var der, som er der i dag. Jeg er litt enig i at jeg skulle gjerne sett at vi hadde både produsert flere målsjanser og flere skåringer med de to i front der i dag. Vi har sett begge to bedre før. Men jeg synes det hadde vært veldig spennende hvis vi til neste år skal få til de to der. For han ene er jo et monster, og han andre har en sinnssyk tempo. Så får du til de to der i to spann. Det kan bli dynamitt, det. Ja, absolutt. Skal vi se, her kommer PK i flotte sandaler. Første kamp på en stund. Tre kamper har du vel hatt ute, PK. Og ja, trenger du dusje i dag, strengt tatt? Nei, jeg må få varmen igjen. Det var bitte kaldt ut på der. Men du hadde ikke all verden å gjøre på? Nei, de har ikke så mye sjanser. Det blir vel helst det mye femmeter i motvind, så det var noe der jeg fikk kjørt meg litt i dag. Men en kanonredning i første omgang? Ja, men fin den. Håper så like fin ut som jeg følte han var. Det var skikkelig TV-redning, skulle jeg si deg. Ja. Hvordan var stemningen i garderoben her nå? Dette var en viktig seier. Ja, absolutt. Nå blir det en nydelig kamp mot Molde neste. Så stemningen er på toppen i garderoben, så nå ligger alt til rette og til neste helg. Så det skal bli fint. Jeg vant vel i dag, det jo, gjorde jeg ikke. Ser man de andre resultatene her, så har altså Molde vant 4-2 i Tromsø. Rosenborg vant 3-1 mot Odd. Vålerenga spilte 0-0 mot Sarpsborg, og Sandefjord vant 4-1 mot Start. Men Molde virker jo kanskje å være Norges beste lag akkurat nå. Ja, for å hoppe brannet like dårlig som det har vært, så kan vi heller ta deg igjen og skyve deg vekk fra medaljen. Så det hadde vært enda kjekkere det. Brann leder likevel 1-0, nettopp begynt mot Strømsgodset i Bergen. All sykdom og skader er blåst bort nå, når spiller du resten av sesongen. Ja, jeg får jo håpe det. Jeg er flink til å jinxe ting, så jeg skal ikke si noe, men kroppen kjennes bra igjen, og det har vært heldig å ha fått seg en skikkelig treningsuke før jeg kom i mål igjen. Hva er en naturlig målsetting nå, når dere ser at dere ligger på 4. plass her, 2 poeng bak Molde på bronse? Nei, det sier jo seg selv at vi går jo for medalje. Altså, når vi har så god mulighet som vi har nå, så kan vi jo ikke snakke om noe annet, så vi vil jo ha medalje. Jeg er litt usikker på om jeg har medalje fra før, for jeg tror ikke jeg fikk når vi vant bronsen. Så du spilte for få kamper? Nei, jeg spilte ingen kamper. Jeg håpet bare jeg kunne snike meg til en. Reglene er sånn, tror du? Ja, det er litt kjedelig. Så det hadde vært fint med medalje, altså. Ja, det hadde virkelig vært fint. Takk for praten, PK. Skal vi se. Vi skal få Sondre og andre i tale her snart. Men PK var en savnet i Sarpsborg. Det var jo liksom halvtvilsomme skåringer i det oppgjøret der. Ja, altså Helge var jo tydelig selv på at han skulle tatt den ene golden der. Så nei, PK er en god keeper. Nå skal vi nå sies at Helge sto jo noen strålende kamper før det igjen. Så om det hadde hatt noen sånn avgjørende utfall, det vet vi ikke, men han sto godt i dag, PK. Ja. Av og til når vi står og venter på spillere og sånt her, så kårer vi øyeblikk i kampen. Var det et øyeblikk i denne kampen som du
husker jeg godt. Mens du tenker, så skal jeg si hva som var mitt øyeblikk. Det var når jeg gløtta bort på bortetribunen. Der stod det én Ranheim-supporter som hadde tatt turen fra Trondheim. Her kommer det én midtstopper. Palle, dette må du være fornøyd med. En bra kamp av deg selv og 2-0-seier. Ja, da, vi er strålende fornøyd med det. Og så sikrer vi fjerdeplassen for forrige sesong. Så det at vi er veldig fornøyd. Og du vet jo hva det betyr. Hvis Rosenborg nå vinner cupfinalen mot Strømsgodset, så blir det Europacup-spill på deg og guttene. Ja, vi vil tilbake inn der. Det er det vi har kjempet for i hele år. Og om det er mulig, så tar vi absolutt det med strake armer. Så håper vi at Rosenborg tar og vinner cupgullet. Dere trøblet litt mot et aggressivt Ranheim-lag i starten av kampen i dag, men så ble de tydeligvis trøttere og trøttere, for de rekna litt. Ja, vi var ikke gode nok på første og andre ball i de første 20 minuttene. Så kommer vi mer og mer inn i kampen og tar mer over kampbildet sånn som vi ønsker. Og da sliter Ranheim, for de detter ut av det. Du ser at de sliter med å skape noe, og vi får en og to skåringer, og da er kampen egentlig ferdig. For vi er så bunnsolide her hjemme at det blir vanskelig for de å snu det. Vi hadde jo håpet på Molde-tap i Tromsø i dag, selvsagt, men da vant de. Men for en kamp det blir der oppe neste helg. Ja, det blir utrolig gøy. Det er sånne kamper vi lever for. Vi har satt oss selv i en god posisjon, og nå kan alt leve helt inn til siste serierunde. Det er det vi håper på. Vi skal gå all in for å slå Molde borte. Han blir god å ha på laget, han er jordfreseren på siden av deg der da. Ja, han er alltid god å ha på laget. Han er utrolig flink til å dekke rom, og det viser han i dag. Han er meget god i dag. Ja, Sondre, det er ikke så ofte du skårer, men herlig skåring i dag, en sånn deflection der. Jeg var veldig heldig med den, men det smaker litt godt. Hva tenker du? Jeg må få si at før kampen så sitter vi inne i garderoben og sier at om Sondre skårer i dag, så tar jeg meg et bad i Karmsundet. Så det at om den har gått via to stykker, så gjør jeg ikke det. Men hvis han er dedikert til Sondre, så må jo jeg fort uti. Ja, nei, og nå når du har sagt på TV alt, du må jo bare... Jeg må i Karmsundet nå, mann ikke det? Jo, jeg skal være med i hvert fall for å se at du gjør det. Det er utrolig deilig. Hvor deilig var det å vinne denne kampen i dag, og fortsatt henge med helt oppi der? Nei, det var en ekstremt viktig kamp. Nå har vi vel fjerdeplassen i boks. Fortsatt los på tredjeplassen. Så det er ekstremt viktig. Hvordan ser du på mulighetene på Røkkeløkka neste søndag? Det er et godt lag dere skal møte. Ja, men det er vi også. Så det er to gode lag som møtes, så vi har alt mulig grunn til å tro at vi kan få med oss noe der. Så vi vil gjøre en god kamp og få med oss noen poeng der, så det er fullt mulig. Du var djupt savnet i Sarpsborg sist. Hvor godt er det å være tilbake igjen? Nei, ekstremt deilig. Jeg synes det er forferdelig å miste kamper. Jeg sitter foran TV-en og ser lagespillet, og er dritnervøs, så det var godt å være tilbake igjen. Fjerdeplass nå altså. Det mest sannsynlige er jo at det blir sluttposisjonen deres, men dere kan jo faktisk gå forbi både Molde og Brann her med maks flyt. Ja, hvis vi slår Molde neste helg, så er vi jo der. Men det blir en tøff kamp, men vi har fortsatt god mulighet, så har vi vel start i siste, så det er to gode kamper igjen, så da kan vi få 6 poeng der, det er fullt mulig. Avslutningsvis, når vi hadde spillet børs her, så skrøyt Randi av at du virker mer komfortabel med ball nå enn du gjorde i begynnelsen av din FKH-karriere. Er du enig i det, at du er blitt mer spillende etter hvert? Ja, vi har fått litt klare retningslinjer i forhold til spillestil, og det gjør det lettere for meg å vite hva valget skal gjøre, og det setter jeg pris på. Det vises på banen også, så det er gøy. Gratulerer med seieren begge to. Du sier noe, Randi. I tillegg så synes jeg at samarbeidet med Karamoko virker veldig solidt nå. Det er utrolig betryggende å se. Så tenker jeg den skaden til Skjervøy kom gjerne beleiligt i den forstand. Det må være godt å få en avslutning på sesongen med Karamoko, sant? Så dere virker rett og slett bare å fungere bedre og bedre sammen. Ja, absolutt. Vi jobber hver eneste dag for å bli bedre og bedre. Og det er selvfølgelig kjipt at Skjervøy er ute med skade, men inn mot neste sesong så er det bare positivt at meg og Ben spiller fast nå, for Skjervøy skulle jo ikke være her til neste år uansett. Så det at nå har vi vel holdt 4 smultringer på de siste 5, så det at det er vel ganske ok det. Er det Karamoko som har blitt bedre i engelsk, eller er det du som har blitt bedre i fransk? Nei, det er vel en kombinasjon. Takk for praten. Kristoffer, Harald Seid. Yes, fine målgivende til Christian Grindheim i andre omgang der. Jo, takk for det. Ja, det er alt du har å si. Har du øvd mye på akkurat det der, eller? Ja, jeg har jo gjort det. Vi har jo ikke vært
Jeg er kanskje fornøyd nok med kvaliteten på dødballet, kanskje, som jeg har gått litt i meg selv og stått litt igjen, og så kjekt at den satt i dag. Ja. I det hele tatt, det var viktig, helt avgjørende egentlig, å vinne denne kampen her. Ja, den var veldig viktig. Nå har vi spikret fjerdeplassen, så nå er det bare å reise opp til Molde og... Og der har vi alt å vinne, så vi skal opp der og prøve å ta med oss 3 poeng derfra. Mislikte du å bli kjøven ut på venstrekanten fra start av, eller? Nei, det er helt fint. Jeg liker egentlig den posisjonen der. Det er fryktelig tungt å spille der. Det er noe helt annet spiller enn sentralt, så jeg var jo i kjelleren etter en halvtime. Men det går over, så jeg liker egentlig den posisjonen, men hva jeg foretrekker, det er ganske likt. Har du allerede glemt denne kampen nå? Hvor mye gleder du deg til det skal skje til helga mot Molde? Jeg har ikke tenkt på det nå. Nå må vi suge på kamelen etter denne serien her. Nå har vi sikret fjerdeplassen, og det synes jeg er en ekstremt sterk prestasjon, bare det. Nå har vi uansett den, og vi har en god fjerdesjanse for Europa hvis Søder og gutter gjør jobben i cupfinalen, så vi er veldig glad for det. Og så har vi en ekstremt kjekke kamp neste helg, men den tar vi på fra i morgen kanskje. Så skal vi kose oss i dag, og så skal vi nullstå derfra i morgen. Klubben hadde budgetert med 8. plass, så hadde det gitt 9 millioner. Nå blir det altså minst 4. plass, så gir 12 millioner. Hvor viktig det er for dere at dere bidrar økonomisk i den situasjonen her? Det er veldig kjekt å kunne bidra. Vi har jo fått med oss alt som skjedde rundt klubben, og at det er litt tunge tider, så at vi kan bidra med prestasjoner på banen er veldig kjekt for oss. Og så får vi se om vi kan spille en enda litt mer. Nei, vi regner med at vi får overskudd i bonus på spillerne, så det er en... jeg skal spørre opp på deg om det. Ja, det må du gjøre. Ja, jeg tror jeg vet hva svaret blir, men... Yes, takk for praten begge to. Skal vi se, Christian. Ja, gratulerer med fine heading og scoring. Jo, takk. Ja. Hvordan opplevde du kampen her? Vi var litt nervøse i begynnelsen, da de var aggressive oppi dere Ranheim-spillerene, men så mørte dere de godt opp. Ja, vi begynte litt dårlig, men vi klarte oss å, for å si, klarte å jobbe oss inn i kampen. Så til slutt så er det fortjent at vi vinner. Hvordan ser du på totalsituasjonen nå? Du ser jo tabellen her. 2 poeng bak Molde, så dessverre vant i dag på 3. Og så skal dere altså møte dem til helga. Det blir gøy det. Å reise opp der og kose seg, det er noe 4. plassen sikret, så det er det bare opp der og senke skuldrene, så får vi ta det så kommer seg en bonus. Hva er resepten for å ta det som mange mener Norges beste lag for øyeblikket? Norges beste lag er Rosenborg, det viser jo tabellene. Så. Er det sånn til virke, ja? Ja, det er sånn til virke, men akkurat for øyeblikket så spiller de vel best fotball i hvert fall, så vi får reise opp der og så ødelegge litt. Ja, det var oppmuntrende i det hele tatt det som skjedde i dag, for vi var litt langt nede etter kampen mot Sarpsborg, både fansen, media og dere spillere. Ja, litt. Jeg synes jo på en måte det er bra at dere er litt nedfor, men å reise til Sarpsborg og forvente at du skal hente 3 poeng, det er så lett er det ikke. Det var jo det at de var litt sletende i bein og den slags, vet du. Ja, men Europa League, når du av og til får en god opplevelse i Europa League, så kommer du med friske bein og men ble sjokka over det der oppe i hvert fall, for de tok oss virkelig på senga. Men det er et godt fotballag, det er det ingen tvil om. Randi skrøt litt av deg i spillerbørsen her. Hjelp det at du ble trukket ned på den sentrale midtbanen og fikk mer ballkontakt og i det hele tatt? Eller hva tenker du rundt det? Ja, jeg var bedre som sentral midtbanen i dag enn som spiss. Men det er der jeg har spilt i 20 år, så det er vel logisk også. Men synes jeg gjør det, så jeg blir bedt om å gjøre. Men så ideelt sett så har du lyst til å spille sammen med Sondre sentralt, du? Jeg bare spiller om hvor det er, det bryr meg ikke om. Ja. Avslutningen nå, altså borte mot Molde, Hima mot Start. Hvor mange poeng er du fornøyd med etter de to kampene der? Jeg er fornøyd med å ta poengrekorden til Haugesund. Det er mitt mål. Det er altså... Ikke 51 da, det bør du ha kontroll på. Ja, jeg har ikke akkurat kontroll på det, men det er godt mulig. Jeg lurer på om det er 51, så hvis vi får en seier til da, og forhåpentligvis 2, da... Så det var veldig bra. Ja. Greit. Takk for praten, Christian. Tore Risanger kom inn her. Gagagan Joma 2 ganger her. Litt traurig i første omgang, men så kom det seg etter hvert. Så kom det seg etter hvert, men det var en forferdelig kjedelig i første omgang. Det var så dødt og kjedelig og uinspirert. Jeg trodde ikke det jeg så. Og så kom det lykketreffet der med treffe i mann og bare trillet inn. Og så får du 1-0, og så tenkte jeg at nå...
har de sikkert fått føneren i pausen, vil jeg tro. Og så at de kom ut som med noen raketter, og det gjorde de jo. Fikk 2-0, og så drepte de hele kampen til 7 minutter i andre omgang. Så det var nydelig, og nå er vi på fjerde. Og noen millioner ekstra i kassen, og det tror jeg er veldig godt for mange her i klubben, at du får 4-5 ekstra millionene. Og, så nå er det siste kamp, hjemme mot Start. Alt å spille for dere også, hvis vi har slått Molde opp i Molde, med senka skuldre og bare nyte turen opp og kampen. Jeg synes jeg husker en viss 16. mai-kamp for 4-5 år siden, da FK Haugesund vant, var det 5-1 på Røkkeløkka? Ja, det var vel det. Og da blant annet Mikael Haukås klinte han i vinkelen fra 60-70 meter. Så nei, altså jeg ser på tabellen her, så det er jo bare å banke dem med 6 mål, så er vi jo foran på målforskjellen nå. Ja, det er ikke verre egentlig. Skal vi se, skal vi gjøre plass for Erik Horneland her. Gratulerer med en velfortjent seier. Takk, takk, takk. Hva tenker du om dagens kamp? Ranheim hang godt med i store deler av første omgang, men så virker det som dere var bedre trent enn de, rett og slett. Ja, det er jo et kunstgresslag, så det merker jo en våte gressbane etter hvert. Men jeg synes, når det er sagt, synes jeg, det er ikke uten grunn at Ranheim ligger der de ligger. Det er et bra kollektiv, og et kollektiv som gjorde det vanskelig for oss. Og jeg synes ikke vi er konstant nok i angrepsspill. Vi produserer ikke nok, men de produserer vel stort sett ingenting. Dere gjorde en del endringer i dag. Drog ned Christian, Jokke ut på kanten, Kone i Christians rolle. Sikkert ting jeg har glemt henne, kanskje. Hva er bakgrunnen for endringene? Det var at Bruno ikke kunne starte en annen problem med et kne. Hadde Bruno vært klar, så hadde vi nok gått med Bruno til venstre og Christian oppe. Men vi har hatt dårlige erfaringer med å starte med de som har gått litt helten inn i treningsuka. Så det ønsker jeg meg ikke denne gangen. Men en viktig spiller som Christian som sier at ideelt sett så kunne han tenkt seg å spille til den rollen sentralt der, men sånn tenker ikke dere da altså? Ideelt sett så ønsker vi å vinne fotballkampen, så plukker vi det beste av laget som vi tror aller mest på for å gjøre det. Og heldigvis har det gått ganske godt hele år. Er du skuffet over at Molde klarte å knekke seg til en 4-2-seier opp i Tromsø i dag? Nei, jeg hadde et lite håp, for Tromsø har jo vært tøffet over lang, lang tid. Det er vel det laget som har tapt mest kamper i Norge nå, med 15 kamper. Så jeg hadde et lite håp om at jeg skulle knekke ut en, i alle fall en uavgjort i dag, men det viser hvor sterke Molde er. Jeg vil jo bli utrolig imponert hvis dere slår Molde på Røkkeløkka, men hva er i tilfelle resepten? Hva må dere gjøre for å klare det? Jeg tror vi overpresterer litt. De har gode resultater i Molde fra før, men nå er de virkelig en flyt, og de ønsker sølv som de kan ta fremdeles. Så det, vi må komme opp med en overprestasjon, og vi må komme opp med voldsomme lyst og vilje til å gjøre det. To kamper igjen. Molde og Start, altså. Hvordan ser du på muligheten til å ta medaljer av en eller annen valør her nå? Vanskelig. Men det tror jeg Jerv trodde når det låna 2-0 og har noen minutter igjen. Så større sjanse for at dere tar medaljen at jeg skulle gå. Det er faktisk det, så vi får prøve å kopiere den. Hvor deilig er det å være ferdig med noe med jubileumsprat og økonomi, ikke minst, og sånt, og bare spille fotball og konsentrere seg om det ute på mattet der? Ja, men det har vi gjort hele veien. Det synes jeg klubben har vært forbildelig. Vi har ikke merket noe til det i det hele tatt. Det har bare gitt oss masse inspirasjon, den måten Ole Henrik og de sammensvorene hans gikk inn og løftet dette igjen, og så kan vi bygge videre på et veldig godt fotballag. Men er du redd for at jobben med å beholde spillere som Vadji og ikke minst Akintola er blitt litt vanskeligere i og med at dere har ikke all verden så rutta med til neste sesong? Nei, men sånn at dette er jo den plassen vi er i hjulet på en måte. Vi bygger alltid nye lag. Vi har alltid kommet tilbake, og vi har veldig sterke sentrallinjer som vi kan bygge videre på. Og jeg tror vi skal klare å beholde Vadji, det håper jeg. Akintola tror jeg drar, men vi skal klare å erstatte han. Men liksom økonomien oppi dette her, betyr den litt vanskelige økonomien at det blir ikke særlige endringer på stallen og elveren til neste sesong? Jeg tror ikke det blir så store endringer på satsingen i FK Haugesund. Vi har nok ikke rammer til å gå ut og kjøpe spillere for, men vi har en bra ramme til å lønne spillere, og da skal vi klare å bygge et sterkt lag. Ja. Men hvis dere går opp fra, skal vi se, fjerdeplass, der har dere sikret 12 millioner nå, opp til tredje, så er det 5 millioner, du kan få en bra spiller for det. Ja, det hadde vært et fantastisk bidrag til klubbkassen, skulle gjerne bidratt med det, så får vi se om evne å klare det. Ja. Men da får dere trene godt frem til kampen på søndag mot Molde. Det skal vi gjøre, takk, takk. Takk, takk. Yes, da er vi vel ferdige med det. Vi skal prøve å stoppe han, Ranheim-treneren etter hvert.
Vi kan gjerne preke om litt andre ting her nå. Begynner med litt damefotball. Avaldsnes vant for en gang skyld. 2-0 i dag mot Stabæk. Luana, som forsvinner fra klubben, skårer begge to. Men likevel en skuffende sesong for Avaldsnes, selvsagt. Ja, det har nok vært det, men det bør jo ikke komme overraskende at de har i hvert fall lugget på fra midten og ned igjen. For det er klart at de har mistet mange spillere det siste året, så... Skal vi få to ord med Svein Målen, treneren til Ranheim her. Dere hang voldsomt godt med i starten, følte med og hadde god kontroll og var aggressiv og fine, men så virker det kanskje som om FK Haugesund hadde mer sprut i beina og sprung litt fra dere mot slutten? Ja, først og fremst så er jo det at Haugesund får 2-0 rett etter pause her, som gjør at det blir fryktelig vanskelig for oss, og da kan jo Haugesund bruke alle kreftene på å bare stenge den bak og lukke kampen og stykke den opp og det. Og vi har dessverre ikke nok kvalitet først og fremst da, til å få hull på byllen og til å skape noen ting utover andre omgangen der. Og da rann den bare ut i sanden, og det er klart det er noe, en av de vanskeligste lagene å ligge under mot, og er jo Haugesund på hjemmebane. Så blir det vanskelig for oss, men mye av det vi gjør er vi fornøyd med og stolt av, og så er vi dessverre for dårlig i enkelte faser av spillet. Vi pleier å gå inn på VG-lupen for å lese om vi går på motstanderlaget før kampene. Så var det jo artig å se, de tippet dere desidert på bånd før sesongen. Hvorfor har dere overprestert så vanvittig? Nei, det jeg tror hovedgrunnen til det er en veldig tydelig spillestil som vi har fått jobbe med over lang tid. Vi har kontinuitet i spillegruppa og har fått lov å lykkes med den, jobbe med den over lang tid, og det tror jeg er en suksessfaktor i fotball, og det så vi tendenser til i dag. Jeg synes vi styrer mye av spillet tidligst i hvert fall. Spillet av det høye Haugesund-presset gang på gang, og spiller oss inn på deres halvdel. Og det er i hvert fall grobunn for å kunne skape angrep som ikke bare er tilfeldig og det. Men i dag så er ikke vi gode nok derfra og ut, og dermed så skaper vi bare 4-5 målsjanser her, og det er ikke nok. Men uansett, det er imponerende når det bare er trøndere på laget. Trønders trener, ja, en for alt, er vel eneste spilleren som er importert? Ja, vi har en møring og en nordlending til også, men vi mener at det ikke bare er på grunn av, det er tross for det, men det er litt på grunn av det også. Det er folk som kommer fra samme område, det er folk som ønsker å kjempe for klubben, og som det blir skapt en lokal identitet som er med og gir utløse energi i kamper og trening, så... Det er en suksessfaktor for oss også, det å ha en tilhørighet. Nå når dere har spilt mot alle eliteserielagene nesten to ganger. FK Haugesund, hvor hører de til på hierarkiet i eliteserien? Er de det fjerde beste laget i Norge, eller hvor rangerer du de? Jo, jeg synes det er en velfortjent posisjon på tabben. Det her også er kontinuitet og en klar oppskrift, og det er en kultur som er tydelig, og som har vært tydelig over mange år på både hvordan man skal spille og hvordan man skal fremstå. Så jeg er imponert av det Haugesund har fått, og overhovedet ikke overrasket over at også i år så inntar man en posisjon langt oppe på tabellen. Det snakkes om at Rosenborg sannsynligvis skal hente nye trenere, du er ikke aktuelle der? Det tror jeg ikke er noe tema, men jeg har jo først og fremst, så skal jeg jo trene Ranheim først og fremst neste år nå, så... For noe de holder på med sitt. Ja. Takk for kampen. Dere er et hyggeligt bekjennskap uansett. Det er bra. Takk for det. Takk sammen med. Vi snakket om Avaldsnes her. Havnet altså på en skuffende 9. plass av 12 lag. Og har mistet Luana nettopp. Har mistet mange spillere. Og har ikke hatt noen sterke stall i år. De har en enorm jobb å gjøre i vinter. Ja, men det føler jeg de har hatt de siste årene, for å si det sånn. Det har på en måte vært en god del spillere som har svunnet hvert eneste år nå. Det er klart det er beintøft å få nye, like gode spillere. Og så til lenger ned du går på tabellen, til vanskeligere er det å hente de stjernene som du har lyst til at Avaldsnes skal ha der. Fordi vi er jo litt vant med at de lå litt i toppen. Nå føler jeg at de er kommet såpass langt ned på tabellen at det er kanskje ikke like attraktivt å gå til Avaldsnes for disse her norske gode spillere som er rundt omkring. Så de har en sinnssyke jobb å gjøre i vinter, og de må bruke en del penger hvis de vil ha gode spillere. Så jeg er litt usikker på hvor de legger satsningsnivået sitt til neste år. Hvem bør få spille på Haugesund stadion utenom FK Haugesund? Vard eller Avaldsens-damene? Nei, jeg er noe i Vardmann, så jeg regner jo med at... Det var vel ikke rett om å ha noe å spørre, men jeg regner jo med at jeg er her på FK Haugesund neste år, og jeg er her på...
Ja, alt kan neste år, så jeg ser ikke, forstår ikke spørsmålet. Bør liksom damenes eliteserielag her på Haugalandet spille på stadion, eller er det greit at de spiller ut på Avaldsnes? Som du allerede har påpekt, så sitter vel jeg i FK-styret, så at jeg skal begynne å ta stilling til det, den tror jeg ikke du skal. Jeg vil bukke en feil folk her, forstår jeg. Du, forresten, 3430 tilskuere i dag, det var jo omtrent som man hadde forventet, men i gamle dager alltid på seg, i hvert fall for 4 år siden, så hadde det kommet 5000 i alle fall på en sånn kamp. Det hadde jo det. Jens spiller om Europa, og vi spiller om en fjerdeplass, og vi spiller om medalje. Så greit, det er kaldt, og jeg sier takk igjen for dere som kommer. Det er det viktigste folk å se, det er de som kommer. Ikke de som ikke er da. Det viktigste er de som lagde liv i dag. Samholdet, FK-familien og lage deilige rammer rundt det, de må bare takke. Men det er jo et viktig moment det som er inne på der, fordi at det å drive fotballklubb, altså det ble sagt her fra Ole Henrik her tidligere, sånn, for at det, han hadde lyst til å knabbe det der en ordtaket til Coop, men det med litt ditt. Og sånt er det å drive fotballklubb. Altså denne fotballklubben her, den tilhører alle menneskene i denne regionen. Og da er det også en gang sånn at alle bør egentlig tenke seg litt om, med hensyn til hva er ditt bidrag? Hva er ditt bidrag? Hva er det du skal bidra med for at vi skal ha elitefotball? Fordi at dette her er noe vi er nødt til å gjøre sammen. Vi kan ikke over tid bare ha sånn enkeltmennesker som vil det. Dette her er noe vi må gjøre sammen som region. Og næringslivet så er det å putte inn midler i en sponsorpakke som er tilpasset deres nivå. Og for publikum og for folk som er glad i fotball, så er det å løse billett til Haugesund stadion. Nå åpner sesongkortsalget. Jeg regnte litt på det nå. For de beste plassene på Østre, hvis du har en familie på 2 voksne og 2 unger, så betaler du i snitt 280 kroner for hele familien per kamp. Det kan ikke, jeg regner ikke med at folk mener at det da er urimelig for pris når de da betaler 150 kroner billetten for å gå på kino. Så det, er du glad i fotball, kjøp deg et sesongkort. Hvis vi forlater den og går over på det gledelige som skjedde tidligere i uka, altså at de forlenger trenerkontraktene sine, både Eirik og Karl-Oskar, hvor viktig var det? Ja, det tror jeg er utrolig viktig signal fra klubbens side, at de ønsker den kontinuiteten som Eirik og Karl-Oskar gir. De har en tydelig spillestil, og de har nå signert for 3 år, begge to. Eirik hadde jo 1 år gjennom kontrakten, men nå har vi de 3 år til. Det tror jeg er trygge for klubben, for spillerne og for alle rundt det. Det Eirik har til ført spesielt han, synes jeg, med den defensive strukturen som laget har hatt. Det har vært utrolig viktig. Og så håper vi etter hvert at vi får enda mer offensiv fotball på stadion gjerne. Det er gjerne det litt som gjenstår nå, synes jeg. Men det er klart det defensive må du ta først, og det er derfor vi ligger på 4. plass. Vi er bondsolide defensivt, og strukturen i laget. Og så håper vi at vi kan få enda større bidrag offensivt etter hvert. Så derfor er kontinuitet på trenersiden så viktig. FKH-kampen her var den andre fotballkampen jeg så i dag. Den første jeg så, det var Mjøndalen-Viking, hvor jeg hadde rent med Mjøndalen seier. Men så går Viking hen og imponerer og vinner 4-2, er det vel. Det betyr at det er kjempestor sjanse for at det blir Rogalandsoppgjør igjen neste år. Jeg merker at mange håper det, andre håper det slettes ikke. Hva tenker du? Nei, altså, hvis du tenker at Mjøndalen kommer her og trekker 3000, og så kommer Viking og trekker 6,5 og får den her en herlige lørdagskamp og nylige og det er penger i kassen til, så får de drive med sitt nede i Stavanger, og så får vi drive med vårt. Og, men det er jo kjekt med den rivaliseringen nå, altså med Brann, Haugesund og Viking har vært. Jeg har ingenting mot Viking, og jeg har en bror som er seriemester der, så han lever på den. Så nei da, jeg unner det Viking, men de har en steintøffe kamp neste helg. De tipper de må vinne den. Himmelen og Kongsvinger. Og Kongsvinger må ha 1 poeng for å ta kvalik, så det blir en rysare. Ja. For Ålesund og og Mjøndalen har lettere kamper. Helt til slutt, vi må se hva som har skjedd i England i dag. Manchester City, Southampton 6-1, og Chelsea, Crystal Palace 3-1. Og det, Nils Halvor, betyr jo at ja, de 5 første lagene, de vinner og vinner og vinner. Jeg har aldri sett maken. Nei, det er sjokkerende sterkt av så mange lag. Altså, nå ser du liksom at
Altså City, Chelsea og Liverpool, ingen av de har tapt ennå. Og det er jo imponerende i seg selv. Men i tillegg så har de ikke fått luka. De har liksom ikke tapt, de har ikke tapt fotballkamper ennå, og så er det, og så kommer liksom Arsenal og Tottenham allikevel hakk i hel. Så det er jo bare ett av de seks store som har underprestert, og det koser jeg meg med. Ja. Jeg gleder meg aldri til Europacupen, når vi skal eller det er vel ikke det vi møter i første omgang, kanskje? Nei, det er jo ikke det da, men nå glemte du en kamp som var i England i dag. Det var jo ser du det? Wigan Leeds 1-2, og nå er vi topp av det ligger igjen, Leeds, så det er fantastisk. Men er det virkelig tusener på tusener som venter på disse resultatene? Nei, jeg føler det at jeg, sånn som jeg ser, leser publikum hver gang, så er det tusener på tusener som venter på resultatet. I alle fall. I Tore sitt hoved, så er det det. Tusener på tusener, jeg er for glad for at FK Haugesund vant over Ranheim i dag, og vi gleder oss allerede til søndag, da FK Haugesund tar turen til Molde. Det kan bli en fantastisk kamp, hvis det går sånn som jeg håper det skal gå. Tusen takk for oss. Vi er tilbake igjen med ordinær 17.30 i morgen som vanlig, og så følger du oss ellers på hnut.no og på TV Haugland sine Facebook-sider. FKH Direkte presenteres av Masta-forhandleren Nils Sørhaug AS, Sagabygg og Sandvold og Velde Supply.